I dag en helt speciell dag for Kongsberg. Gratulerer med dagen! Den 2. mai 1624 utstedte kong Christian IV kongebrevet om grunnleggingen av Kongsberg by. Om 6 år feirer byen 400 år. Og I dag skal vi gå tilbake til 350-årsjubileet I 1974. Oppe ved korset ble det en storstilt feiring, og vi skal snakke med en av de som var til stede den dagen. Jeg heter Erik Engebretsen og jobber til daglig her på Norsk Bergverksmuseum. Jeg har jobbet her en del år nå. Og vi skal liksom kunne denne historien da, om byen vår. Og kan du si litt grann om da, hvordan det hele startet? Det startet da på forsommeren I 1623. Da var det to små unger som drev og passet dyra oppe I åsen her. Og de finner da noe fint I en fjellsprekt. De vet nok ikke at dette sølv, men de tar I hvert fall med seg hjem. Og foreldrene de skjønner at dette sølv. Og det blir beskrivet som det ser ut som noe sånn udelingarns lignelse, står det. Altså så ut som noe sånn lingarn, og kanskje det var noe sånn der tråse eller noe sånt de hadde finnet. Og på den tiden så var jo sølv forferdelig verdifullt. Så de begynte da å lage små ting av dette. Det sies at det ble laget noen sølvknapper og sånn. Og så begynte de å omsette det. Men så var faren til en av disse ungene en som het Arne Verp. Han var litt uheldig borte I Skien, solgte sølvet mistenkelig billig, ble innkalt til fogd Brokk, og måtte da forklare seg. Og det han da som forteller at det ungene som har finnet sølvet I Setermarka. Og etter hvert så blir det også tatt opp skriftlig forklaring. Og det jo grunnen til at vi kjenner historien I dag. At hvis han Arne snakket sant, ja så var det stedatter hans, Helga Verp, og sønn på nabogården, Jakob Grosvold, som var de første som fant sølv her oppe. Myndighetene de varslet jo da kongen om dette her, og kong Christian IV han hadde faktisk holdt på en del år for å finne edle metaller oppe I det fjellrike landet, men hadde jo da på det nærmeste gitt opp da han fikk høre om sølvfunnet her oppe I Sandsvær. Og beordrer da etter hvert at det blir forbudt for folk å gå opp på fjellet her, det blir holdt takksigelsesgudstjenester I alle danske og norske kjerker, Og så kommer han da opp hit faktisk da, månedsskiftet april-mai, året etter, 1624, for å, sånn, han med selvsyn skal kunne se dette her. Og da hadde de allerede startet opp på, I 1623, de hadde overført noen arbeidskraft fra noen smågruver I området rundt her. Og så rir han rundt opp I åsen her, og så på en fjellhylle da, med god utsikt utover dalføret, Så peker han da ut sted hvor han vil anlegge en bergstad. Og det jo det sted vi kaller for korset I dag. 350 år senere, I 1974, så sitter vi på noen unike filmklipp. Du står rett ved siden av en drakk som spilte en betydning den dagen. Ja, for det måtte jo ha en person da til å gestalte denne kongen. Og det var skuespiller Per Theodor Haugen, som jo fra Kongsberg. Og han hadde da på seg den drakta. Som vi ser her, det en gave fra Petter Kristiansen. Og så hadde han da med seg denne her rullen her. Og så sto han da og deklamerte dette her. Og dette da skrivet av tidligere myntgraver Øyvind Hansen. Og vi ser her, og det var ganske mye som han sto her og leste opp. Ja, ikke sant? Og her står det da. Jeg skal ikke lese alt. Skal jeg lese første verset da? Glück auf! Den hilsen vekket minner ved dette vårt møte med bjergets stad, der laugen gjennom dalen rinner, og fossen kaster seg yr og glad. Glück auf, glück auf! Slik lød I hine dage, da kongebudet fra dette platå gikk ut halv fjerde sekel tilbake, der byen skal ligge, der kirken stå. Så jeg var selv der oppe, og det var veldig moro. Jeg var med og spilte I byorkestret. Så vi var en liten trupp som var der oppe og spilte under denne seansen. Og når du snakker om det nå, så det veldig artig å tenke tilbake på det som skjedde den gangen. Da skal vi se, vet du. Nå jeg jo veldig spent, da. Ja, det jeg. Hva dette for noe? De hadde jo pyntet byen med sånne.
Ja, se det. Ja, der rådmann Friis, ordfører Håkonsen, så det Lund Ellingsen. Her det en som introduserer noe, tror jeg. Ja, det ser jeg ikke. Der rådmann Friis. Ja. Som da skal tale, selvfølgelig. Flott klipp. Ja. Her skjønner du, kommer det en... Ja, her kommer Per Theodor Haugen. Og her kommer han opp. Og så tørte han jo ikke å sitte på hesten, for hesten slo seg litt vrang, så derfor kom han gående opp da. Og der står han jo da med den rullen som jeg visste i sted. Og så peker han at her skal byen ligge, ikke sant? Se her, ja. Og han skulle, nice. Er det det? Ja. Så de var kledde opp som bergmenn da, vet du. Ja, ja. Det var så mye folk. Og det var så mye folk, vet du. Jeg synes jo kanskje han burde snudd kameraet litt andre veien, for der sto jeg. Det jo da han som var styreleder for Bergverksmuseet den gangen, Birger Sandnes, og det ordfører Håkonsen. Tidsriktig kledd. Ja, se her 70-tallet, vet du. Se hvordan klær folk har på seg. Der står jeg og spiller. Hæ? Ja, her står jeg bak her etter en sted og spiller tromme. Ja, så du står her? Jeg står bak her et sted, skjønner du. Ja, spilte tromme, ja da. Så, men jeg er jo ikke blant de som står fremst her. Kjenner du noen av disse? Nei, disse kjenner jeg ikke, vet du. De var for små. Der kommer vi gående. Ja, men disse klippene har ikke du sett, altså? Nei, akkurat dette har ikke jeg sett. Nei, nemlig. Nei, det må jeg nesten se. Hvis jeg tar det litt langsomt. Det Bjørn Føli. Ja. Og så det en som heter Arnfinn Larsen, som kommer bak der. Ja. Oi. Og så var det vel Per Einar Løvgren, tenker jeg. Se om jeg får ha med kjekke... Ja, det tror jeg var Per Einar Løvgren. Nei, så var det ikke flere, nei. Men det var stemning. Jeg husker vi ble kjørt opp der, vet du. Ja, riktig. Fordi at vi hadde så mye instrumenter og greier, da. Så vi ble kjørt opp i sånne militære feltvogner. Hvor mange kunne det ha vært der oppe? Ja, det var jo mange hundre, vet du. Det ser jo ut som det var helt folkestil. Ja, ja, ja. Og pressen, hva det har vært. Ja, ja. Ja, det var artig å se, altså.